Happy dabi, happy daboa. Snakk om å bli tatt med buksa nede. Ja, veldig bra, veldig bra. Men det er for så vidt da litt bedre enn å bli tatt med buksa oppe. Now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll see it clear. Happy dabi, happy daboa, happy dabi.